Hei! Velkommen alle dere til en video, og som dere kanskje ser, så har jeg begynt på noe som kan bli et Arsenal-merke siden Julian, du har vært så flink og kommentert og sett alle videoene, så derfor driver jeg og lager et Arsenal-merke til deg. Jeg skulle egentlig lage en video når jeg lagde det her, men da stoppet den. Men, og her ser jeg hvordan det skal bli. Jeg skjønner. Sånn. Du basker det slime. Si fra hvis dere hadde klart å lage den litt bedre kanon enn det her. Men, jeg tar det. Det blir ikke noen pent skrift akkurat, altså. Det er umulig å se at det står Arsenal her, da. Men. Der står det Arsenal, det sier vi. Vi sier at det står Arsenal der. Og så har jeg litt ekstra lys på den siden. Nå kommer vi liksom til det røde som kanskje er Så har du sett på alt i dag, det ble litt mørkt her. Ikke virkeligheten, altså, men her er det fortsatt trist. Der. Nå er det i dag, så kan jeg se litt bedre hva jeg driver med. Jeg tror kanskje det er litt vanskelig å se. Og Julian, hvis du ser den her, du har vært veldig flink og sett på og gjort masse sånt, men det er en ting jeg skulle ønske du kanskje kunne gjort. Et ønske, det er kanskje å like på noen av de videoene du likte. Nå er det bare jeg som har liket på mine egne videoer, liksom. Oh.
Jeg er redd Julian kommer til å drepe siden jeg blir sånn stig. Nei, det kan jeg si. Sånn. Er det greit? Åh, nei. Åh, det var synd. Åh, vi flate. Verdens verste arsenalmaske. Men, men. Jeg tar det. Har du ikke å se deg? Jeg har ikke å se deg. Julian, hvis du synes at det her har vært en, eller alle dere som har sett på, hvis dere synes at det her har vært en grei video, så like, subscribe, når du har subscribet, klikk på bjella. Det er tre ting du må, som du må gjøre for at jeg skal fortsette. Ja, takk for at dere har sett på. Som sagt, like, subscribe. Da ses vi en helt annen gang.